spilleren Sarpsborg som trener. Det betyr en aggressiv og tøffere hockey enn på lenge fra Askelagets side. Og mange har ment at Frisk skulle være et lag som kanskje kunne ta seg til sluttspillet blant de fire beste, men så langt i sesongen har man ikke innfridd. Og gjestene trenger kanskje en seier for å holde kontakt med lagene rundt den berømte sluttspillstreken. Allerede i det første byttet står stjernen opp høyt i Frisk Asker-sone. Fredrik Østlund vinner pucken til Lars-Håkon Andersen, og Stig Johansen får kampens første mulighet. Askers første mulighet er det Michael Smithers som får når han stopper pucken på blå. Men Pål Grotnes som står i stjernemålet for kvelden lar seg ikke overliste. Kim Koronen var en aggressiv Asker-spiller. Det er han som får neste mulighet. Backhandskudd som ikke er alt for vanskelig for Grotnes. Samme Koronen etter dropp etter stjernekeeperens redning, og nok en gang må Grotnes i aksjon. Var aggressive Frisk og visste allerede fra start at de ville mye i denne kampen, og sto opp høyt på banen og brukte alle midler for å forsøke å stoppe stjernespillerne. Men greier ikke å stoppe Stig Johansen ved denne anledning. Gjør nesten alt på egen hånd, stjernens nummer 42. Morten Finstad får også sjansen, og et susende skudd fra Mr. Finstad. Så er det klart for kveldens gjengangere, nemlig utvisninger og stort klarere holding enn den Christian Lingsom gjør på Anders Christiansen. Det skal man lete lenge etter. Og dermed etter 3,5 minutt er kveldens første 2 minutter ute. Og jeg kan love dere, det skal bli mange. Stjernen skårer mye mål i overtall, selv om han ikke har en ren overtallsfemmer. Thomas Hansen får muligheten direkte fra dropp. Stjernen har gode skyttere fra bekkplass, og få om noen skyter hardere enn Sven-Erik Bjørnstad. Og stjernen får i gang sitt spill, og det er stjernens bekk da som får muligheten. Men Vidar Vold er en god keeper. Stjernen greide ikke å utnytte kveldens første overtall, men skaper mange muligheter når man igjen er fulltallig. René Hansen med skudd som går til styring. Og nye stjernemuligheter, og så er bråket løs. Og dette var bare kveldens første slåsskamp. Og den resulterer i at Jonny Nilsen slipper unna med 2 minutter. Det ser da ut for oss som at det er han som overfaller Lars-Håkon Andersen, som får 2+2. Og dessverre så skulle også kampen skjemmes av en del skader. Og den første som må forlate isen er stjernens nummer 19, Morten Andersen. Har vært god i det siste, Morten, vinner her pucken. Og blir tatt kraftig av Cam Bristow i vante. Resulterer i en leddbåndskade i skuldra for Morten. Og det betyr at han er borte fra 6 til 8 uker, Morten Andersen, etter å ha hatt flere fine kamper på nyåret. Så er Christian Lingsom på farta igjen. I første bytte etter at han kom ut etter forrige utvisning for holding, så er det ut i boksen igjen med Frisk Askers nummer 11. Enkelte lærer aldri, og der er det trangt, og trangere skulle det bli. Så en feil fra Stig Johansen legger pucken bakover, og tidligere stjernespiller Carl McDonough var en stadig trussel. Pål Grotnes redder, men på andre forsøk så glir pucken bak Grotnes. Stjernen får pucken unna i første omgang, og så får Grotnes til slutt blokkert. Det er noe som heter å ha englevakt. Og så er det med slåsskamper da. Nå er det Stefan Persson som er i aksjon med Per Christian Fjellstad. Og noe overraskende for svensken så er det bare han som blir utvist. Og gir klart uttrykk for sin misnøye og overraskelse over at akkurat det skjedde. Og ingen skal vel påstå at hoveddommer Bamrud hadde kontroll på hendelsene i første periode. Men så var det veldig mye å holde kontroll på. Vondt å sette en standard. Men i aggressivitet så satt gjestene fra Frisk Asker en standard i hvert fall. Og det er Kim Koronen som igjen tester Pål Grotnes. Var god Frisk Askers nummer 19, og det er nok en gang Koronen som er på farta. Så en episode i rundvant. Der er Carl McDonough uten hjelm. Går kraftig på Pål Christian Eggen, som vet å ta igjen. Og det er noen kilo som Carl McDonough får over seg. Og også en aktiv høyrearm fra Pål Christian Eggens. Stjernens store bekk blir belønnet med 2+2. Helt korrekt for den episoden. Og å sette seg i utvisningsboksen, mens Carl McDonough må sette seg i boksen ved siden av i 2 minutter. Viser seg fram som en liten slåsskjempe, store Pål Christian Eggen. Fortsatt målløst, og det er klart for en ny utvisning. Og der nevnte Kim Koronen som skal i utvisningsboksen, etter at Pål Grotnes har reddet den opp i ansiktet på stjernekeeperen med kølla.
om å sette seg i to minutter, og da det spilt i knappe 18,5 minutt av den målløse første perioden. Og stjernen får virkelig i gang overtalsspillet sitt. Har de rette spillerne på isen, Lars Håkon Andersen, Morten Finstad, René Hansen. Og det er flere muligheter rundt Vidar Wold i Asker-målet. Stjernen er flinke til å holde pøkken inne i zonen. Og til slutt så kommer pøkken over til Morten Finstad på motsatt side. Men først Stig Johansen og René Hansen i kombinasjoner. Tilbake til Stig Johansen. Og der borte finnes Morten Finstad. Og via i Askekølle setter Morten Finstad pøkken i mål, og stjernen er i ledelse. Knappe minutter før første periode er omme. Flott spill av stjernen, våkent av Morten Finstad, om noe heldig i avslutningsøyeblikket. Stjernen i føring. Og da var det 45 sekunder igjen av den første perioden, men den var langt fra slutt. For det skulle nemlig bli ganske mange utvisningsminutter også i sluttsekundet. Fredrik Østlund prøver en gang, to ganger, og da belønnes man med hekting. Og stjernebekken må gå i utvisningsboksen hvor det sitter folk fra før. Og der skulle det bli trangt før perioden var omme. For fortsatt så var det 22 sekunder igjen å spille. Og Lars Håkon Andersen greier å pådra seg 2 pluss 2 for å slå til Vidar Wold, Frisk Askers keeper. Og dermed så ebber første periode ut med et hav av utvisninger, men få skåringer. Så ble det en periode som kanskje mange hadde frykta på forhånd, med aggressivt Asker-spill. Spiller hele tiden på kanten, og etter å ha stått og sett på litt i åpningsminuttene, så blir også stjernen med på det stygge spillet, og pådrar seg flere unødige utvisningsminutter. Ja, faktisk så har første periode inneholdt flere utvisningsminutter enn spilleminutter. Men det har vært dramatisk, det har vært tett og intenst. Det er en hockeykamp som i høyeste grad lever, og så spørs det da om hoveddommer greier å holde kontroll på de to lagene i de to neste periodene. Stjernen åpner den andre perioden med to spillere mindre på isen, uten at Frisk greide å utnytte det. Det er Carl McDonough som tester på Grotnes, og stjernen igjen er blitt fulltallig. Mangel på spikertjeneste i første periode og åpningen av andre periode var også med på å skape det fullstendige kaos på bakgrunn av alle utvisninger og alt man skulle hatt informasjon om. Og utvisningene fortsatte å florere. Cam Bristow må gå i utvisningsboksen for en interference etter knappe 8 minutter. Og det utnytter stjernen. Morten Finstad får pøkken, og det sier pang i stolpen, og Lars Håkon Andersen kan sette inn returen etter 8,5 minutt, og stjernen leder 2-0. Et flott overtalsspill. Morten Finstad prikker jernet, og der står Lars Håkon Andersen og kan sette pøkken i det tomme målet. Og stjernen har nok en gang utnyttet overtalsspillet. Så er det Paul Martinsen som setter fart. Godt skudd fra Martinsen, og en flott plukk av Pål Grotnes. Herlin og keeper får briljere litt med snapphansken. Briljerer gjør også fra til tide Lars Håkon Andersen og Morten Finstad. Og det er de som står bak stjernens neste mulighet midtveis i kampen. Morten Finstad kommer nesten inn på blank kasse, men får ikke kontroll på pucken. Men Finstad skulle få nye muligheter. Er jo alltid god, stjernens nummer 18. Stig Johansen til Morten Finstad, men greier heller ikke denne gangen overliste Vidar Wold. Og lar seg overliste gjør heller ikke stjernens siste skanse. Så er det nye utvisninger. Fredrik Østlund får 2 pluss 2 minutter, og Ketil Wold, som har en sesong i stjernen, må sette seg i utvisningsboksen, også han i 2. For øvrig bror av Vidar i Frisk Askers mål. Det gir Frisk muligheter i overtall. Pål Grotnes får mer enn nok å gjøre i stjerneburet. Får også Frisk-spillerne nært på seg, men greier å holde pøkken ute fra nettmaskene. Frisk Askers nummer 66, Dag Høyheim, har akkurat vært i utvisningsboksen da han får denne muligheten som han utnytter. Pål Grotnes er ikke heldig, og Frisk Asker har redusert knappe 3 minutter før perioden er omme. Mellom bena på stjernens keeper, og det er ny spenning i kampen. Dag Høyheim, målskårer for gjestene. Og det gir Frisk Asker blod på tann. Morten Andersens skade i første periode ga mulighet for Karl Johan Sund, som egentlig skulle vært i Askerhallen og spilt juniorkamp. Og det er jo helt utrolig at forbundet greier å legge en junior og en A-kamp på samme tidspunkt. Så kampens styggeste situasjon. Karl Mettaunøy overfaller Tom Johansen. Med kveldetak drar han stjernens nummer 10 i isen. Og får en skikkelig skade, Tom Johansen. Vi ligger ned på isen,
Og når stjernens fysioterapeut Linda Eriksen skal hjelpe til, så faller hun og slår hodet kraftig i isflata. Forsøker å reise seg, men skjønner at hun må legge seg ned igjen, og blir senere kjørt på sykehus, Linda Eriksen, med en kraftig hjernerystelse. Blir hjulpet ut av René Hansen, men må altså ta turen til sykehuset, og merker nok det i noen dager. Hvor alvorlig det er med Tom Johansen, det vet vi ikke i øyeblikket, men det som var klart var at Carl McDonough fikk 5 minutter pluss en liten matchstraff, og det var takk og farvel for kvelden, og slike scener, Carl, bør vi ikke se på en ishockeybane. Er en god hockeyspiller, men har et voldsomt temperament, Carl McDonough. Og Tom Johansen må dessverre bæres i garderoben, og senere fraktes til sykehus med en ryggskade. Og hvor alvorlig den skaden er, det vet vi ikke i øyeblikket. Stjernen med 2 spillere og 1 fysioterapeut på skadelista. Det ble også noe hockey i sluttsekundene. Lars-Håkon Andersen med periodens siste mulighet. Den fysiske hockeyen fortsetter, og så langt har det altså resultert i 2 unødige skader. Først Morten Andersens leddbåndskade i skuldra i den første perioden, som kan bety et opphold på fra 6 til 8 uker. Og hvor alvorlig Tom Johansens skade er, det vet vi ikke. Det som i hvert fall er helt klart er at vi ikke ser noe mer til Carl McDonough i denne kampen, og at denne 5 minutters utvisningen kanskje kan være det som avgjør i åpningen av tredje periode. La oss håpe nå at vi har sett nok av skader både på spillere og fysioterapeuter, og at det kan bli litt mer ishockey i den tredje perioden enn hva tilfellet har vært i de 2 første, som klart har blitt skjemmet av slåsskamper og utvisningsminutter på utvisningsminutter. Lars-Håkon Andersen og stjernen i 4,5 minutter i overtall i åpningen av tredje periode. Og har et godt overtallsspill. Det er Morten Finstad som skyter, et tungt skudd. Men stjernen greide ikke å skape helt det store trykket i disse minuttene. René Hansen forsøker seg. Så Sven-Erik Bjørnstad. Bøkken hos Stig Johansen, tilbake til Bjørnstad. André Mannskov Hansen med forsøk, og Fredrik Østlund får også muligheten. Men stjernen greier ikke å overliste Vidar Vold, tross altså 4,5 minutt i overtall. Frisk Asker jager en utligning. Kim Koronen forsøker. Før Henrik Åby skal få muligheten, er jo tilbake igjen på isen, Henrik Åby. Etter å ha vært borte lenge etter skade, var jo i Sverige, men har kommet tilbake til Norge, og er en av landets beste ishockeyspillere. Viser det her, men en fin redning av Paul Grotnes. Geir Karlsson kom også inn i tredje periode for den skadde Tom Johansen. Stefan Persson til nettopp Geir Karlsson, og i hans første bytt er det nære at han tegner seg på skåringslista. Ny dropp i Frisk Askers zone, og stjernen mister pøkken ut i midtsonen, og det er Henrik Åby som setter fart. Kent Olsen er ikke rask nok. Åby overlister Paul Grotnes. Noe enkelt, synes jeg det ser ut som. Men det er 2-2. Knappe 9 minutter er spilt av tredje periode, og Henrik Åby har sørget for at det er uavgjort i Stjernehallen. Og det gir Frisk Asker blod på tann. Et tomt skudd fra Per Christian Fjellstad og en lei stuss fra Vante, men Paul Grotnes slipper med skrekken. Lars-Håkon Andersen i herlig driv i Frisk Askers zone til Morten Finstad, og et herlig skudd på direkten fra Morten Finstad. Eneste utvisningen i tredje periode etter et hav i de 2 foregående. 6 spillere på isen fra Askers side, og da tar Sersbov her, Frisk Askers trener, en timeout. Og det er 3,5 minutter igjen å spille. Spørsmålet var om stjernen kunne utnytte det overtallet. Stig Johansen slipper pucken til Stefan Persson. René Hansen henter i midtsonen. Nye stjernemuligheter. Stig Johansen skyter fra midtsonen. Og det er Johan Olsson som får sjansen, men pucken vil ikke i mål. Så Stefan Persson i herlig driv blir lagt i isen, og man frykter nok en alvorlig stjernenskade. Men Stefan Persson kommer seg etter hvert på bena, men fikk seg en skikkelig smell, og det var masse isposer i stjernegarderoben etter denne kampen. Vi er inne i sluttminuttet. Stig Johansen får stjernen. Stjernen greier å holde pøkken inne i zonen. Sekundene tikker av gårde. Vinner man pøkken i rundvant. André Mannskov Hansen til Stig Johansen, til Lars-Håkon Andersen, og med 38 sekunder igjen å spille, så har Eliteserien suverene toppskårer blitt matchvinner i Stjernehallen etter fantastisk forarbeid. André Mannskov Hansen og Stig Johansen, og knappe 1200 tilskuere kan juble. Stjerneseier i sluttsekundene, og vi er straks tilbake med kommentarene fra garderoben.
Frisk Asker og kan fortsatt se oppover på tabellen. Rommet opp til de to lagene foran blir stadig mindre. Og vi skal få aktuelle kommentarer etter dagens seier i sluttsekundene. Det var mye å ta i her, og jeg føler at de prøvde seg litt i første periode med å skremme oss litt og spille fysisk, men jeg synes vi ridde det bra, og vi pådre oss noen dumme utvisninger, men vi begynte å spille ishockey etter hvert, så var jeg bedre enn dem. Skår de litt over streken? Ja, de gjør vel det. De prøver å spille litt grisete for å skremme oss litt, tror jeg. Så, men jeg synes dommeren tok det som var, og det var greit. Det var ikke noe grisekamp, synes jeg. Og så har dere matchvinneren. Helt klart. Det er det som kjenner til at jeg er matchvinner. Kanskje ikke ser den i 6 minutter, men akkurat når det gjelder så mest, så er den der. Nå ser vi selvfølgelig oppover på tabellen igjen. Nå kan dere være i ryggen på Storhamar. Ja, det er sant. Det er jo alle snakker om det vakuum på tredjeplassen, men jeg føler at spiller vi bra og står på her, så har vi sjans på Storhamar, synes jeg. Et bevis på at dere også mestrer fysisk hockey. Ja, jeg synes det. Det er nok muskler på laget her, så det er ikke noe farlig. Ingen skal skremme oss i Eliteserien. Og nå er det Vålerenga på Jordal til tirsdag. Det er noe du gleder deg til. Ja, det er moro, vet du. Alt er gøy å spille der inne. Og de er store i kjeften og skal ut i Europa, så vi får vise dem at vi er bra her hjemme. Det er sånn det skal være når den er goalgetter. Står frem som matchvinner i sluttsekundene. Ja, det er jo som regel sånn, men åpent mål vel, så det er vel greit. Dere viser her at dere også mestrer fysisk hockey. Ja, vi må alltid stå opp mot Asker og spiller fysisk hockey, så det er omgjør å stå opp. Og, men det ble litt tullig i børjan der, synes jeg, men vi rodde det vel i land. Blir du litt grinete, eller? Ja, de hekter og holder litt, og noen ganger så tar de igjen. Skulle egentlig ikke gjort, men sånn er det noen ganger. Hvordan er det med å spille mot? De er tunge å spille mot, de takler, og det er mye lemper inn pøkker og stå på, liksom. Og hvis ikke vi liksom gjør dette tinga da, og får dag i pøkken og spilt opp igjen, så blir det tungt. Dere beviser deg at hockeymessig er et klart bedre lag. Det vet vi at vi er, så det er liksom om å gjøre den rette tinga som vi skal gå på skøyter og spille pøkken. Og vi gjør vel det sånn noenlunde i slutten, synes jeg, selv om vi ikke gjør en god kamp. Men dere skal jo være den evige treeren. Det ser ut som det er ferdig med å gjøre det her til skamme nå. Ja, nå er det vel ett poeng til Storhamar, så ny kamp, ny tøff kamp på tirsdag, så ta en kamp av gangen. Skal ta dem to foran dere nå? Ja, vi gjør et forsøk i hvert fall. Hvordan opplever du kampen fra boksen? Ja, jeg tycker det er lite synd at ikke dommeren kan sette en nivå så spelarna vet hvert de skal være någonstans. Det svänger allt för mycket. Spelarna vet inte riktigt vart de ska lägga sig och... Ja, det är mycket utvisningar och förryckt spel direkt från start tycker jag. Men det bevisar är att det mästrar en fysisk form för hockey också. Ja, då, vi även jag tycker i första perioden att inte vi stod upp tillräckligt utan då tycker jag Frisk då för var ju hetare än vad vi var då, så att men sen tycker jag vi tar för oss lite bättre då va? Men det finns väl en del punkter där som vi måste förbättra. Tråkig at det kommer en del skader kanskje i situasjoner hvor det er unødvendig? Ja, det er jo så oftest også. Så kommer de oftest samlet når det blir skader. Va? Vi har klaret oss bra her tidligere, så får vi se da, som sagt, på hur mange det er som har alvorlige skader efter det her. Mange har snakket om at det er et vakuum på tredjeplass, men i øyeblikket så beviser det noe annet. Ja, vi har ju inom gruppen här då, så har vi bara talat om det vi har framför oss i tabellen och vi tittar inte bakåt utan vi ska försöka ta upp kampen med dem vi har framför. En tuff kamp att få ut av kroppen före mötet med Vålerenga redan om två dagar. Ja, det kan väl så vara, men jag menar de andra har tuffa matcher också, så att så sett så tror jag inte det ska vara någon fara. Vi ska samla ihop oss lite imorgon och åka av oss det här och så. Ska vi försöka ladda om här till på tisdag. Syns du om att förbundet grejer att sätta upp juniorkamper samtidigt som det är A-kamper? Nej, vi pratade om det innan. Jag tycker det är förvånande att det krockar. Och, jag tycker att de som har spelare som kan vara med och representera bägge lagen ska göra det, och att de får så mycket matcher som möjligt juniorerna. Och, det är väl någonting då som jag tycker är väldigt konstigt. Det tok veldig lang tid før det ble noen sesongpremiere. Ja, du kan si det sånn. Jeg har vært plaget med skikkelig skade, så det har vært håpløst, egentlig. Hvordan var det å være tilbake på isen igjen? Nei, det er jo alltid moro det, men du føler jo at du kjenner at det er lenge siden, liksom. Det er helt klart. Nære at det blir scoring med en gang, også. Ja, det er vel. Jeg ble nesten nervøs selv da jeg kom inn. Faen, tenkte jeg, nå skal jeg sette.
Her er kveldens øvrige resultater. Furuset Vålerenga hele 4-13. Manglerud Stars Sparta Sarpsborg 1-2. Årets første seier til Sarpingene. Og så overraskelsen Trondheim Storhamar 3-0. Og Stavanger Viking Lillehammer 4-3. Det gir oss denne tabellen. Vålerenga på topp med 50. Men nå er stjernen helt i ryggen på Storhamar. Det skiller bare ett poeng. Og Sparta Sarpsborg, hvis de slår Furuset på tirsdag og har de øvrige resultatene med seg, så kan det altså bli stjernen Sparta Sarpsborg i bonuskamper neste helg. Da ønsker vi alle sammen en riktig god natt, og vi koser oss med stjernens tre skåringer en gang til. Sov godt. Husk mer sport på TV Østfold i morgen klokken 17.30.